Ja, klokka er nå 02.12 der. Jeg lagt å prøve å sove litt, det er ikke godt. Jeg hadde så mye å tenke på, jeg var så fornøyd med begynnelsen på bloggen min, så gjerne jobber videre. Og tenkte nå må bare få litt mer ut av systemet, så jeg klarer å få sove og komme på jobb og gjøre en brukbar jobb i morgen. Og etter å skrive da, disse ordene her, nå i kveld, så er det viktig det at folk skjønner nå hva galskap det er, det vi har her i Norge. Og det jeg vil belyse først og fremst nå da, det er tjenestedirektivet. For du kan si det at Norge, frem til 92, og merker dere hvem som regjerte før 92, eller frem til, husk det. Det kan du si at det var et varmt hus i en ellers kald verden. Vi hadde rikelig med oppvarming. Vi hadde sitteplasser for alle. Det var stort sett mat. Og gode sengplasser. Så hver gang frem til 92, der kom noen og banket på døra. Så kan du si at da var det de som var bak roret da. De hadde muligheter til å se gjennom peekholet, vurdere om personen kunne slippe inn eller ikke. Var personen skadet, han snublet på isen, så kanskje det var fornuftig å ta han inn. Hvis det var noen som banket på, så viste pistolen sin, så kanskje ikke det var så kjekt å slippe inn den, så da slapp ikke han inn. Men etter 92 så fikk vi EØS, og Schengen-avtalen. Og det er takket være å gro. Så takk for den. Og nå begynner vi å se resultatet av det. Norges befolkning stemte nei til EU i 94. Det er jo ikke svenskene eller danskene. Og hvis du teker en tur på landsbygda i Sverige, så ser du jo resultatet av det. Det er mange ting å ta tak i, og det der begynner å bli her også. Så da går jeg tilbake til tjenestedirektivet. Nei, nå lyger jeg. Jeg skal faktisk tilbake igjen på Schengen og EØS. For som sagt, ja, de som satt bak roret, eller var de foresatte i huset, da, altså politikerne, de hadde muligheter til å velge hvem de ville ta inn og ut av døra, hvem som trengte hjelp, hvem som har behov for det, eller hvem som kom der med onde hensikter. Etter Schengen-avtalen så ble den muligheten betraktelig mindre. Så døra, kan du si, ble stående først og fremst ulåst. Og så, jo lengre tid det gikk, jo større gløtt ble det på døra. Og nå står den snart på fullt gap. Og det som skjer da, det er at varmen siger ut. Den blir overbefolket. Misforstår meg rett nå. Det er, altså, det er ikke kapasitet. Kapasiteten blir sprengt, rett og slett. Verdiene blir folk som kjører med dem, under hensikt de kjører med dem og henter verdiene og forsvinner like fort som de har kommet. Og vi som satt der og bestemte over oss selv i utgangspunktet, vi sitter der med skjegg i postkassa. Så nå har altså det regjeringen med Jens Stoltenberg og AP i spissen tvinget gjennom da tjenestedirektivet. Og det er skremmende det. For når vi ser på moralen, eller mangel på moral, rettere sagt, av de som styrer Norge og har næringsliv i Norge, så blir det bare færre og færre med ryggmark. Moral igjen. Profitt, og da ikke over tid langsiktighet, men årlig avkastning skal de ha. Utbytte skal de ha. Hvert eneste år. Og det er, nå sitter vi midt i en finanskrise som er resultat av grådighet, da. Og når de da får muligheter til å hente arbeidskraft til en tiddel av prisen i Østeuropa, ukvalifisert, kan ikke språket, kan ikke reglene i Norge, så er det nok av de som vil benytte seg av østeuropæere, som EU ikke klarer å ta hånd om selv, framfor å bruke nordmenn. Og det må vi få en stopp på. Og EØS-avtalen, vi er ikke avhengig av den da.
Der er en avtale som trer i kraft med en gang Norge bestemmer seg for å trekke seg ut av EØS. Og nå er det ikke sånn at europæerne ikke er avhengige av oljen vår, for det er det da. Hvis vi ser på Ormen Lange-feltet for eksempel, så står det for 10% av gassbehovet til Storbritannia alene. Og det er 10% av 60 millioner innbyggere, det er 6 millioner. 10%. En gassbrønn i Norge. Og det er heller ikke slik at vi nordmenn ikke kommer til å kjøpe europeiske biler, elektronikk, mat, det vi blitt bare mer og mer avhengig av. Så vi kommer til å legge igjen pengene våre i Europa likevel. Uavhengig om EØS-avtalen er der eller ikke. Så vi trenger å komme oss ut av det. Det er jo Schengen. Vi har et stort behov nå for å kunne bestemme selv. Og Jens Stoltenberg med følge, lakeiene til disse her i Europaparlamentet, han burde ikke sitte på tinget. At det nå er faktisk folk som har lyst til å stille spørsmål om hva er din mest begivenhetsrike dag på jobben. Og da snakker ikke politikk selvfølgelig. Når det er folk som kan svare da, jo nei, det var en sommer jeg jobbet på en kafeteria i Oslo, eller Grenland, eller hvor i all verden det er, at de skal sitte og bestemme over meg, som jobber for pengene mine, og føre til vekst her i landet, da blir det provosert. Så her er mye å ta tak i. Og det neste som står på trappa, det er datalagringsdirektivet. Utrolig skremmende. Så hvis du da tenker på at alle dine telefonsamtaler, SMS, e-poster skal bli kunnet lagret i inntil 3 år før de blir slettet, så skal du huske på dette her. Dette her er tilfellet i USA. Der har de tilnærmet like loven, og det er medført da følgende. De som sitter og overvåker, disse som, ja, det kan si at det er sånne kodeord som løser ut at du får spesielt, at det blir en person som går inn og ser på saker, kan du si. Uavhengig ellers, så er det vel bare datamaskinen som sjekker det, om du skriver drap, massemord, terrorisme og så videre, så kjører det opp i en skjerm for en som står og sjekker om er det farlig eller er det ikke farlig. Men det som har skjedd i USA da, for eksempel, det er det at de som sitter og lytter til dette her, nå er dette her først og fremst de som var i Irak og kriger der, at de har da ringt hjem igjen til sin hustru og kjæreste og så videre, og hatt en heller hyggelig samtale. En privat samtale. Du skjønner hva jeg mener. Kan si det sånn at det da, de som sitter og lytter på dette her, det trykker noe selvfølgelig på. Ja, det ble litt, det ble litt kluss i systemet, så jeg så går noe, så var ikke det alt som kom med. Da trykker jeg selvfølgelig på REC, og så etter samtalen over, så sender jeg da dette her som blir tatt opp på en gang på kontoret. Noe kan det hamne på nettet, og kanskje det meste ikke blir det da. Men så lenge det er muligheter for at sånt kan hamne på nettet, så skal ikke vi innføre sånt i Norge. Klokka har nå blitt 3:10. Jeg har fått lufta litt til det jeg har på hjertet. I morgen klokka 5-6 utover, tror jeg kan bli klar nok før, men jeg kommer mer. Først og fremst skriftlig, men også da sånne ting sitter her som er enkle å skjønne seg på og forstå. Hvis du betviler det jeg sier, så skal jeg klare å kunne skaffe de fleste kildene til deg. Bare still meg spørsmål, så skal jeg ordne deg. Jeg har forholdsvis bra system å rote, men der er kanskje litt rot fortsatt, men spør meg, så skal jeg vise til de forskjellige kildene. Takk for i dag.